Ja, hva skal du finne på i dag da? Nei, jeg litt usikker egentlig. Skal det være midtskill eller permanent? Kanskje samme svei som en som litt kjent? Eller kreppet så det lukter slitt og brent? Hva har du tenkt? Ja, det egentlig... Vil du være frodig eller snøy? Eller krøllet som en sau? Vil du ha hockey eller kukøy? Skal det farges lyserønt? Skal du ha palme eller pik? Vil du se ut som megagryn? Skal du ha mohawk eller krøll? Skal jeg massere hodet med øl? Pustete eller kort? Vil du ha gevir omtrent som en hjort? Du må ha steinskrem, balsam og vans til 2000 spenn hver boks. Alt må ikke være dyrt og komplisert. Hos Bonkoll er det billig og enkelt. Bestill mobilabonnement nå.